Det var en gang et hjem med måner og solnedganger, med pusekatter og kaffekopper, med stillhet, musikk og fuglekvitter. Men det var noe som ikke var helt som det skulle være. I hjørnet sto en sliten stol og drømte om å bli dritfin og amazing. Stolen trengte litt oppmerksomhet. Og det fikk den.